Har du noen gang følt deg alene, hjelpesløs og forlatt, og at ingen ser at akkurat du trenger hjelp, som om du er usynlig? Prøv den gyllene regel! Stopp! Vent! Styr på andre, hør på din idé! Du ser om han bare på seg? Ja. Kanskje du skal hjelpe henne, så kanskje hun hjelper deg tilbake? Brede! Trenger du hjelp? Ja!